President, gjennom jule- og nyttårshelgen har russiske angrep mot Ukraina økt i omfang og styrke. Det har også president Putin uttalt at er en villet strategi. I år som i fjor ser det ut til at sivile og sivil infrastruktur er målet for de intensiverte angrepene. Rapporter fra internasjonale medier sier at nærmere 100 sivile er drept og flere 100 er skadd siden 23. desember i det som beskrives som de hardeste russiske angrepene mot Ukraina siden fullskalainvasjonen startet for snart 2 år siden. Bombinga rettes nå i økende grad mot blant annet Kyiv, Kherson og Kharkiv, og Russland har skutt hundrevis av missiler mot Ukraina daglig og bruker droner. Ukrainske tjenestepersoner melder om angrep på kraftlinjer, kornlagre, apotek og havneinfrastruktur. Angrepene gjennom jula- og nyttårshøytida har også gjort at 100 000 nå er uten strøm og vann, mens temperaturen synker ned mot minus 20 grader. Minst 10 helsefasiliteter er rammet, og minst 440 byer og landsbyer, hovedsakelig i øst, er uten strøm. President, Ukrainas utenriksminister Dmytro Kuleba ber nå i morgentimene innstendig vestlige land om mer våpen og ammunisjon for at landet skal kunne forsvare seg mot de stadig mer brutale russiske angrepene. Norge er en viktig bidragsyter, og Stortinget står samlet bak våpenstøtten til Ukraina. President, hvordan vurderer utenriksministeren utviklingen de siste ukene, og ikke minst hva som er i vente for Ukraina denne vinteren? President, jeg deler 100% representanten Eriksen Søreides beskrivelse av situasjonen. Svært alvorlig, svært omfattende russiske angrep. Ukraina forsvarer seg tappert og effektivt, men det er et gjennomgående problem at det ikke er nok ammunisjon tilgjengelig. Det er jo slik at det kanskje viktigste våpensystemet Kyiv og en del sentrale steder i Ukraina har er norske NASAMS luftvernmissiler som er ekstremt effektive og som har vist en stor suksessrate. Men det er altså et problem å etterforsyne raskt nok, og det har jo ikke å gjøre med mangel på penger eller vilje, men med mangel på simultan produksjonskapasitet, og det samme gjelder artilleri. Så dette er et gjennomgående artilleriammunisjon, altså granater. Og det er et gjennomgående problem som både vi og alle våre allierte nå snakker mye om og jobber med. Hvordan kan vi få opp produksjonskapasitet? Og en av måtene å gjøre det på er å sørge for at det er omfattende og langvarige bestillinger som gjør at de sentrale produsentene, som for Norges del er Nammo og Kongsberg, også får anledning til å investere i evnen til å produsere mer samtidig. Norge er jo nå en av de aller største bidragsytterne, ikke bare relativt til befolkning, men i absolutte tall. I internasjonale oversikter er vi en av de 5 store, bare sammen med EU, USA, Storbritannia og Tyskland vel. Men det er ingen tvil om at Ukraina trenger mer, og det er en problemstilling som er veldig høyt på dagsordenen. Jeg har lyst til å minne forsamlingen også om at vi i foregårs også åpnet opp for kommersielt direktesalg til Ukraina. Det er på ingen måte til erstatning for donasjoner og andre programmer, men det er også viktig at Ukraina, for eksempel med penger de har fått av andre, kan bestille våpensystemer fra oss. Så alt dette skal jo bidra til at man får det man trenger. Ja, president, som utenriksministeren er inne på, så åpner nå regjeringen for direktesalg til ukrainske myndigheter etter strenge kriterier. Det er en beslutning Høyre støtter, og som Utenriksdepartementet skriver i pressemeldingen, donasjoner er ikke lenger tilstrekkelig. Men det er jo også en forutsetning at det er produksjon å donere og selge. Og det er særlig ammunisjon som er problemet, som utenriksministeren selv peker på. Nammo er en av bare 4 større ammunisjonsprodusenter i Europa. Og i budsjetthøringen vi hadde, så sa Nammo at med dagens produksjonskapasitet, så vil det ta 40 år å produsere det antallet artillerigranater NATO og Ukraina trenger mellom de 4 store ammunisjonsprodusentene. Vi har fra Høyres side, helt siden høsten 2022, etterlyst tydelig handling fra regjeringen for å øke produksjonskapasiteten i Nammo, og foreslått til sammen 750 millioner kroner i direkte tilskudd i våre 2 alternative budsjetter, men det har blitt nedstemt av regjeringspartiene. Og president, hvordan skal Norge kunne levere ammunisjon hvis det ikke produseres nok ammunisjon? President.
Altså, det er helt riktig at det som er dilemma, og som representanten Eriksen Søreide riktig peker på, hadde det bare vært slik at det fantes masse ammunisjon man bare kunne betale for, så hadde jo problemet vært løst med litt mer penger. Det er altså produksjonskapasitet som det tar tid å bygge opp, og det er først og fremst to måter å få til det på. Det kan være en direkte bevilgning til som den Eriksen Søreide var inne på, eller det kan være å sørge for at man gir bestillinger som er så omfattende og langsiktige, altså både for donasjon til Ukraina og for etterforsyningen i egne arsenaler, som gjør at de selskapene som angår vil gjøre dette på egen basis. De tjener jo faktisk penger på å lage disse systemene og disse våpnene, og begge deler mener jeg kan virke. Men en helt sentral tema i NATO nå er hvordan vi i fellesskap kan sørge for økt simultan kapasitet i produksjon, fordi det som har skjedd så langt er at når det kommer nye bestillinger, så blir de lagt etter den forrige bestillingen i køen, og det blir jo ikke flere granater av det. Ja, president, regjeringen skriver jo i den samme pressemeldingen fra Utenriksdepartementet at den sikkerhetspolitiske situasjonen er så ekstraordinær, og en støtte til Ukraina er også en viktig støtte til forsvaret av både Europa og Norge. Og da er jo spørsmålet hvorfor man ikke gjør mer for å faktisk øke produksjonskapasiteten, for utenriksministeren har jo helt rett i at det er et dilemma, men det er et løsbart dilemma, og det kan løses ved å gi direkte produksjonsstøtte til ammunisjonsprodusentene. I dag produserer altså de fire store ammunisjonsprodusentene i Europa ca. 400 000 artillerigranater i året. Ukraina alene bruker 2,4 millioner i året. Og det vil si at det er ikke nok verken til å dekke Ukrainas behov eller til å dekke etterfyllingen av våre egne lagre. Og situasjonen i Europa nå tilsier klart at business as usual, måten å løse det på vi har gjort til nå, ikke fungerer lenger. Og det er jo ingen motsetning mellom langsiktige kontrakter og det å gi direkte produksjonsstøtte. President, spørsmålet er hvorfor denne erkjennelsen Utenriksdepartementet gjør ikke gir en direkte støtte til produksjonskapasiteten og øke den hos NAMM. President, da på litt inntrykk her at representanten Erik Søreide og Høyre har hengt seg opp i en modell av to som normalt går til samme formål, for det er jo vanligvis slik i alle markeder at hvis man vet at man har sikker etterspørsel over store volymer over lang tid, så vil en produsent ha en egen interesse i å kunne produsere mer. Det er jo på en måte slik markedet fungerer, og det gjelder også våpenmarkeder. Så den ene tilnærmingen er altså oss å garantere for langsiktige bestillinger, og selvfølgelig forvente at for eksempel Nammo da også produserer mer, altså samtidig, fordi poenget er igjen, det er ikke bare for å produsere nok, det er å produsere nok raskt nok. En annen tilnærming er direkte støtte, og vi har da valgt denne som vi har, og vi har også fremskyndet en del av de bevilgningene som allerede er bestemt av Stortinget, nettopp for å kunne fylle inn i dette tomrommet som ble skapt da det var uro både rundt amerikanske og europeiske bevilgninger. Nå ser det for øvrig ut som USA snart kommer med en ganske mye større bevilgning, og det er også veldig bra for Ukraina. Søreide? Ja, president, produsentene må ha maskiner til å produsere ammunisjonen, og Nammo har jo gjort det de kan for å investere i sin egen økte produksjonskapasitet, men trenger altså mer. Trenger ca. 850 millioner i året, og har fått 75 millioner av regjeringen. Og president, det som også nå investeres i er EU-programmet ASAP. Det er bra. Men forutsetningen for den investeringen er jo at norske bedrifter vinner fram i konkurransen med europeiske bedrifter. Og hvis de ikke gjør det, så trekker regjeringen pengene tilbake til Nansen-programmet. Og derfor så er det jo ingen direkte støtte til norske bedrifter hvis de ikke vinner fram i denne konkurransen. Regjeringen selv skriver i en pressemelding 7. november. Det betyr at norsk forsvarsindustri raskere vil kunne øke produksjonen hvis søknaden skulle bli godkjent i ASAP. Men president, hvorfor vil ikke regjeringen ta de pengene som man nå investerer i ASAP og gi direkte til norske bedrifter hvis de ikke vinner fram i konkurransen i EU som et direkte bidrag til å øke produksjonskapasiteten og til å løse det dilemmaet utenriksministeren selv peker på? Dette er jo ikke et valg mellom to modeller, det er et valg med begge modellene. President, svaret på det er at vi forholder oss til dette på den måten som jeg tror Høyre forholder seg til internasjonalt samarbeid og markeder generelt, nemlig at man vil få mest mulig ut av de pengene man bevilger, og litt av grunnen til at man har denne ASAP-konkurransen er at pengene vil da gå til disse midlene vil gå til de som produserer effektivt og raskest og til en billig penge. Da blir det flere granater til Ukraina eller flere NASAMS missiler. Og poenget er at vi er altså en enormt stor bidragsyter. Vi er i alle målestokker, altså vi er
anslagsvis 5-6 ganger større per innbygger enn noe annet land i verden i forhold til bidrag til Ukraina. Det skulle bare mangle, vi har satt stort på dette. Men jeg tror her er vi litt opphengt i to måter som jeg mener begge kan virke. Jeg er klar over at Nammo selv har hatt en interesse å få en litt annen modell, men det er også deres selskapsvurdering. Jeg tror at det er veldig tydelige bestillinger, og det er jo ikke rocket science, for å bruke et passende ord, å si at det kommer til å være stor etterspørsel i denne type våpensystemer i mange år fremover.